dere vakre, fantastiske lesere der ute. Jeg er tilbake igjen på norsk jord, og endelig ser det ut til at jeg er klart å få iMovien til å fungere. Så nå kommer alle disse videoene på løpende bånd. Både denne her SK-målsleser, det er det jeg skal gjøre i dag. Og så kommer selvfølgelig svar på spørsmålsrunden når det kommer til Robinson. Og så kommer selvfølgelig stemningsvideo fra Uniten. Det er, som jeg har nevnt, tid for å kåre en månedsleser. Litt forsinket denne gangen, men det får bare stå til. Jeg tror vi bare hopper rett på sak for månedsleser. Det er også Malin! Min svenske tjejkompis Malin! Malin, hadde jeg vært flink til å snakke svensk, så skulle jeg dratt en liten takk på svenska. Det er jo bare helt fantastisk å ha en svensk leser. Tusen takk for alle dine fantastiske, underbare kommentarer. Det satte jeg veldig stor pris på. Vi må kontaktes på mail, sånn at jeg kan få sendt deg en deilig, deilig goodiebag. Okay. Til alle dere andre så vil jeg selvfølgelig bare igjen takke for at dere er med meg hver eneste dag, for at dere har vært med meg på ferie nå, og for at dere blir med meg videre denne uken. Jeg har jo da Dennis på besøk, han må jo bare hoppe rundt og distrahere meg noe veldig her nå. Men veldig kjekt å være hjemme i Norge, og veldig kjekt å være litt nærmere dere. Jeg ønsker dere en helt fantastisk strålende dag, og så snakkes vi veldig snart igjen. Ha det bra! Ha det bra! Hallå, hej det.